Hei, mitt navn er Karin Mundal, og jeg er direktør i allmennlitteratur her i Cappelendal. Her kommer neste quizspørsmål. Forfatteren heter Tone, men det er ikke det navnet hun er kjent under. Hun bor og jobber på Hvasser utenfor Tønsberg, og selger mengder med bøker over hele verden. Særlig godt etablert er hun i Europa og USA. Nå er hun i ferd med å etablere seg i Japan. Hun designer kolleksjoner to ganger i året, og jobber både med stoff og papir. I en sart, vakker og nostalgisk stil. Hun har utgitt 12 hobbybøker. Den første kom i år 2000, og hennes siste bok heter Vintereventyr. Hva er navnet? Eller konseptet på dette universet hun jobber med.